Lys i mørket handler ikke om strømpris. Kunne jeg gjort det. Ja, Karl Alfred Dahl heter jeg. Som sagt, jobbet i Aftenposten i 10-15 år. Utelukkende med økonomi. Vært med på flere lekkasjer. Yes, vi har da E24 er vårt økonominyhetsnettsted. Så der sakene publisert digitalt. Vi har også da for første gang i denne lekkasjen samarbeidet med journalister fra E24. Vi har vært to journalister og en dataanalytiker fra gravegruppa i Aftenposten, to journalister fra E24 og to journalister fra Aftenpostens økonomiredaksjon. Vi har jobbet med det her siden i sommer, egentlig. Litt også på vårparten. Ja. ICJ, International Consortium of Investigative Journalists, som Peter var innom her, er en uavhengig organisasjon og en selvstendig redaksjon basert i Washington DC, finansiert med, av donasjoner fra blant annet Fritt Ord, George Soros, Meryl Streep, Barbara Streisand, mange andre statlige, private organisasjoner og privatpersoner. Nettverket fikk datalekkasjen kalt Pandora Papers og delte den blant andre med oss i Aftenposten, siden vi har to medlemmer i det her nettverket. Så vi var det eneste i Norge som fikk tilgang. ICJ koordinerte også arbeidet med Panama Papers i 2016, der vi var med. Gjennom fjoråret så har ICJ jobbet da med å systematisere denne helt enorme lekkasjen. Gjør det søkbart, verifiser dokumentene og så videre. Strukturer det på noe vis. Det var jo her da 14 sånne tilretteleggerfirma som hadde fått sine servere lekka. Og så har da 600 journalister i 150 mediehus verden rundt gjennomgått dokumentene, gjort søk, delt opplysninger, sjekket det opp mot offentlige registre som aksjonærregistre, eiendomsregistre, ligningslister, adresser, alt mulig rart. Da. Tradisjonelt journalistisk arbeid for å sjekke at hvert eneste dokument vi bruker også kan bekreftes i den åpne, offisielle verden, da, kan vi si. Vi har samarbeidet om research om å gjøre intervju, ta bilder og video, og til slutt om å lage artikler, TV og radio rundt om i verden. Så her for det bare, drøyt halvparten er tradisjonelle dokument, signerte kontrakter, skjema som er fylt ut, skannet inn, sendt inn, og så lagret digitalt med håndskrift. Referat som er skrevet med håndskrift, og så videre. Det er masse bilder, e-poster, regneark, og så videre, og så videre. Og så er det jo da publisert hundrevis, sikkert tipper vi har bikket 1000 artikler rundt om i verden. Vi har også fortsatt noen på gang. De første gikk ut av 3. oktober i år. 3. oktober i år. Da kom det frem at blant annet 35 tidligere og sittende statsledere dukket opp i materialet. Noen hadde hemmelige eiendommer de ikke hadde oppgitt i sitt eget parlament eller på hjemmebane, sånn som kongen av Jordan og tidligere statsministeren i Tsjekkia. Andre hadde hemmelige kontoer i utlandet med ukentlig overføring til konas konto. Ledelsen i den globale katolske menigheten Legion of Christ flyttet mer enn 2 milliarder kroner til et hemmelig selskap i New Zealand. Det fungerte som et slags pensjonsfond for menighetens pensjonerte ledere. Og det skjedde da midt i det arbeidet Vatikanet satt i gang for å betale ut erstatning til overgrepsoffere i den organisasjonen. Felles for alle de vi har skrevet om er at de avviser å ha gjort noe galt. Kongen av Jordan sier via sine advokater at han holdt eiendommen skjult for å sikre familiens trygghet og sikkerhet. Pengene var hans egen og ikke fra bistandsmidler eller statskassen, sa han. Katolske menigheten sier den ikke hadde kontroll over pengene, til tross for at vi fant veldig tette bånd mellom
det pensjonsfondet og ledelsen i menigheten. Tsjekkias tidligere statsminister bare lot være å svare på spørsmål. Andrej Babiš, ja, i Tsjekkia, han hadde et hemmelig slott utenfor Cannes, da. Det dukket jo opp i eiendomsregister der, men, men den egentlige eieren, da måtte man via flere land og flere selskap for å ta rede på, og for å gjøre den koblingen, det hadde vi ikke klart uten den lekkasjen. Og kong Abdullah av Jordan, ja, han hadde 14 eiendommer i England og USA, deriblant tre svære hus på stranda i Malibu i California, kjøpt etter den arabiske våren. Dyreste av husene kostet rundt 200 millioner kroner. 7 soverom, romslig basseng, og så videre. Så denne lekkasjen avdekker de reelle eierne av 29 000 anonyme selskap. Veldig mange bankkonto. Det er eierskapet til privatfly, luksusbåter, antikviteter, eiendommer, ja, og eksklusive kunstverk, blant annet. Det har vært en stor sak, for eksempel, om hvor det ble av pengene etter en kar som raida blant annet Kambodsja og Angkor Wat, og solgt antikviteter derfra til museum rundt om i verden. Så nå er omsider pengene der dukket opp. Russland er det landet med flest enkeltpersoner som er identifisert som reelle eiere av selskapene som dukker opp. Vi har også da funnet mer enn 300 nordmenn. Noen av dem skal jeg nevne kort. Vi hadde en sak om forbindelsene mellom advokatkontoret Skjøtt i Stavanger, eller Skjøtts advokatkontor i Stavanger, og fire høytstående, mektige, styrtrike russiske oligarker. Det startet da, bare for å liksom si litt om metoden, da, så er jo det her en høystakk uten like, alle de dokumentene. Hvor er man begynner? Så man kan søke på Norway og alt mulig sånt, og så finner du jo en del. Men det vi har hatt suksess med, som vi har lært oss i arbeidet med tidligere lekkasjer og sånt, er at et godt søkeord er PVNOR. Hvis noen som husker, det er lenge siden vi har brukt passene våre, de fleste, men der står det PVNOR i alle norske pass. Og pass brukes da for å identifisere og sikre identiteten til de som benytter seg av skatteparadiser og de tilretteleggerfirmaene som vi har fått lekkasjer fra. Så vi søker alltid på det. Da dukket det opp en advokat hos Skjøtt. Og så søkte vi på navnet hans, fant noen e-poster der han drev og kommuniserte med et firma i Singapore, et finansfirma der, og skrev at selv om du var på tvers av deres retningslinjer, så kunne de ta på seg å stå oppført i Brønnøysundregisteret i et norsk firma da, som de skulle opprette, for å kjøpe en andel av Exebenus, som er et sånn selskap som leverer til, blant annet til oljesektoren. Og for å ta med en imøtegåelse der også, da, så sier Skjøtt at de mener at Brønnøysundregisteret og norske aksjeselskap er dårlig egnet for hemmelighold, fordi det er jo åpent, og det er jo helt riktig. Det er jo offentlig informasjon. Hvem som helst kan be om å se lista over aksjonærer i alle norske aksjeselskap. Og der, det gjorde jo også vi, da, og der fant vi jo at det sto navnet på et selskap i Singapore. Og det der stoppet sporet. Vi visste ikke hvem som sto bak det selskapet uten Pandora Papers. Og der, ja, er vi tilbake. Det var de jeg nevnte så vidt. Her er Malibu nederst høyre. Penthouse-leilighet i Georgetown i Washington D.C. øverste høyre. Begge tilhørende kongene av Jordan. Mens Babiš, som er Tsjekkias selverklærte Trump, som skulle ta rotta på korrupsjon og misbruk i offentlig
i politisk ledelse. Han har da kjøpt opp en masse eiendommer her i utenfor Cannes. Russland, som sagt, på topp. Masse brittiske statsborgere som dukker opp. Og så videre nedover, da. En del Kina. Her er altså da skjøtt sporet som jeg snakket om. Her er det PV Nord, passet til skjøtteadvokaten, dukket opp der. Og resultert i den saken der, da. Her er den e-posten. Her går det frem. Et norsk selskap, Exebenus AS. Ok, da har vi et spor inn i offentlig dokument. Sjekket Brønnøysund. Årsregnskapet. Der står aksjonærlista. Vi fant Inceptum 1046 AS, som er sånn, sånn hylleselskap som advokatfirmaen har. Plukker ned, gir det et nytt navn, selger til kunder. Det heter Project 4 Holdings PTE Limited. Det er Singapore-selskapet som eide det, og der stopper alt. Men så kom vi, takket være lekkasjen, videre. Skal vi se. Til Kirill Androsov. Strukturen så... Skal vi se, jeg tror vi har det. Han var da visestabssjef for Putin i Norge, også viseøkonomiminister. Til slutt, med vanvittig mye jobbing og gjennomgåing av flere tusen dokument, så klarte vi å tegne dette organisasjonskartet her, der herre selskapet i Stavanger, da, Exebenus, så er det navn på de to skjøtteadvokatene som la til rette for det, og da helt opp til masse pengetransaksjoner, der de her fire sto på toppen. Kirill nevnte jeg, Herman Greef var økonomiminister for Putin i en periode. Evgeni Novitski, som vi så til venstre, han er anklaget av USA for å være kassereren til en av Russlands største mafiaorganisasjoner gjennom 90-tallet. Mens Oleg Deripaska er kjent, er nok kjent figur for mange, driver masse med aluminium og våpenproduksjon, og står på sanksjonslista til USA. Hadde FBI på døra i Washington, der han har et hus, senest nå i høst. Og USA har sanksjonert mot han fordi de mener han er involvert i bestillingsdrap, avlytting, utpressing og så videre. Han elsker også å dra til Molde på fisketur, rett som det. Innimellom så er det 4-5 privatjetter på Molde lufthavn. Det er ikke Røkke å følge, men det er Oleg som er på fisketur da, med Abramovic og andre oligarker. Da. Og så skulle vi da videre. Da. Altså, som Peter var inne på, så skjer det jo mye. Det har vært, vi har kommet et stykke videre. Det er innført regler, det er mye informasjonsutveksling mellom land, det er jo det. Så hva gjør man da? Er det slutt på å bruke skatteparadis? Nei, det er det ikke. Det er fortsatt muligheter. Hvis man eier eiendommer i stedet for bankkonto og aksjer, så er det enklere å holde reelt eierskap skjult. Det benyttes hyppig, så selv om kontoen din i Schweiz blir opplyst om til norske myndigheter, så gjør kanskje ikke den eiendommen din i Cannes det. Man kan eie via skallselskaper hvor det er stråmenn som står i styret, altså at ditt navn ikke er knyttet til det selskapet i det hele tatt. Man har trusta, som er en populær form for den slags stiftelse. Da. Det har blitt veldig populært i USA. USA har jo blitt en av de nye store paradisene for hemmelighold, i hvert fall. Det er en sånn konkurranse mellom delstatene i å tilby mest mulig hemmelighold. Når man følger med klokka. Og statsborgerskap. Man kan ha dobbelt statsborgerskap. Så hvis man da eier et eller annet man ikke vil at offentligheten skal vite om, så kan man si at jo, men det er Ola Nordmann i Karibien som eier det, ikke Ola Nordmann i Norge. Dermed så kan det være vanskelig for skattedirektør Funnmark å få informasjon om det eierskapet. Ja. Og det finnes fortsatt noen land som ikke er med å rapportere, så vidt jeg har skjønt. Her er det med doble eierskap vist frem på et vis. Cayman utveksler info med Oslo. Enkelte andre land gjør det ikke. Ja, da tror jeg var igjennom her. Vet jeg det? Jo. Yes.